Ehren, Tuchel. Første 500 meter, nummer to Best Sensation, et 29,4. 29,4. Femhundre meter på nummer fire, Stein Scotti, et 58,2. 58,2. Tusen meter passert, Best Sensation, et 27,0. 27,0. Tusen meter på fire Stein Scotti, et 53,8. 53,8. Kjør! Tender Love, første 500 meter, et 29,9. 29,9. Tusen meter passert, et 24,3. 24,3.
klar. En. To. Kjør. Første 500 meter på nummer 2, Mussel MR, 1.21,1. Meter på nummer 3, Alonso OR, 1.42,2. Tusen meter på nummer 3, Alonso OR, 1.39,5. 39,5.